Kanskje der, ja. Jeg skal overhodet ikke dit! Vi er tilbake opp i skyene på en øde øy, og med det så ønsker jeg deg varmt hjertelig velkommen. Trykk da, mitt navn er Fredrik Norvin, og det er som alltid utrolig, utrolig hyggelig å se deg. Det er over 70% av dere som ikke abonnerer på min kanal, så hvis du allerede ikke har gjort det, ta også abonner på kanalen min eneste gang, og husk å legge en stor tommel opp på videoen. Så det er seriøst sinnssykt digg å endelig være tilbake med et nytt Minecraft-eventyr, og det her gleder jeg meg utrolig, utrolig masse til. Vi er nå på det her starterøya som vi er her nå, og se her, den er stor, den er kul, den er fet. Vi skal ta og starte en tradisjonell start som vi alltid gjør på Minecraft med å hugge våres aller første tre. Så jeg har i alle fall en utrolig, utrolig kul og god idé som jeg ønsker å implementere, og som jeg ønsker også å ha med dere på. Vi skal ta og lage en tavle, hvor vi skal ta og lage ulike utfordringer, som du også selvfølgelig må ta og kommentere under i kommentarfeltet. Og en av utfordringene ønsker jeg i alle fall at vi skal ta og sette opp et togsystem til alle de øyene her, som er dritkult, og du bare kan ta og så bruk railways til å bare komme oss overalt fort som bare det, i stedet for å gå for det. Vi skal ta oss minst mulig, vi skal ta oss og lage et togsystem her til alle øyene, og så skal vi klare å gå minst mulig. Men vet du hva, nå skjer det at nå begynner jeg å miste liv, ikke liv da, men nå begynner jeg å miste hunger i seriøst i lysets hastighet. Så da må jeg bare ta og kjøre på med å lage en wooden pickaxe, og selvfølgelig også en wooden hoe. Alright, let's freaking go. Og så er det bare å ta og kjøre på. Jeg trenger selvfølgelig enda mer, jeg trenger seeds. Very nice, very good. Da får vi i hvert fall ta med det. Hey, da har vi fått vårt første achievement, så det var i hvert fall skudd på a seedy place. Det er rett og slett for vi tar og så begynner på det eventyret her med å plante seeds, og det er veldig, veldig nice. Det som har vært også ganske kult da, det er at vi har hatt muligheten til å finne litt sånn iron. For å ha muligheten til å finne iron, så kan vi selvfølgelig ta oss og lage en bøtte. Og det tror jeg kommer veldig, veldig handen her. Så kan vi ta oss og dele opp denne øya litt allerede faktisk. Skal vi ta oss og dele den i ulike seksjoner. Så for eksempel en liten del til farming, en liten del til overlevelse, og en liten del til mining. Det har vært dritkult, så vi kan dele opp i tre da. Ja, så ikke begynne med noen diagram eller noen prosent eller noe sånt, for det er ikke ditt, ja. Så det er en grunn hvorfor jeg kokker, ikke sant? Det er for at jeg hater en måte. Og der var den bort, og da har jeg fått masse cobblestone. Da har jeg også fått masse kull. Det jeg ønsker å ta oss og gjøre nå er å allerede å starte og bare levele i alle fall øya her litt mer ut egentlig. Jeg tenker at vi kan ta oss og bruke midten som en liten sånn liten mine. Altså jeg tror ikke det er noe spennende på den øya her. Dessverre det er sånn at det på en måte er startøya. Men i alle fall det gir oss muligheter til å kjøre på i alle fall med å levele den ut litt, så vi får litt mer jevnere øy, og det er jo en veldig greit ting. Skal vi skjønne å ha litt mer vete seeds her, litt mer wheat seeds, kjøre på med den, replante den. Og så skal vi kjøre nå, hvis vi tar og så bare gjør det så enkelt og greit at vi bare kan ta og så, ja, kan starte i alle fall med toppen her nå, i alle fall bare fjerne i alle fall den største delen her, så synes jeg i alle fall vi har en grei start, så det er ikke dumt det. Det er ikke dumt i hele tatt. Kanskje vi skal ta oss og kjøre på med å komme oss over til en øy allerede. Og da tenker jeg selvfølgelig på den på andre siden. Det er som at nå får vi en god del resources. Oi, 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 se hva vi finner, folkens. Oi, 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 se hva vi finner. Altså, her lukter det seer, folkens. Her lukter det seer. Fy flate, vi har finnet iron allerede. Nice. Det er faktisk sinnssykt nice. Oi. Her, ja, faktisk, jeg finner jo faktisk en hule også. Det hadde jeg ikke sett for meg. Det hadde jeg virkelig ikke skjedd for meg i det at han sa at vi faktisk kom til å finne en liten hull her. Men det er kult, det er bare å si at han har fått implementert det i mappet sitt. Og jeg er faktisk superglad for at det ikke mobbet seg, fordi at det har vært mobbet seg, så har det vært dømme en gang. For jeg har ikke noe svært, jeg har en øks, men den gjør vel ikke så veldig mye skade. Det er mye kål her da, det skal virkelig sies, det er mye kull. Jeg er sulten! Vær så still! Åh, apple! Få apple der, få apple! Åh, digg ass! Sånn, nå snakker vi her. Nå snakker vi. Å fy flate, apple er så sinnssykt delig. Her har vi også en fin plass egentlig for å sette opp et hus. Det er veldig, veldig stille idé også. Og så der, ja. Jeg skal overhovedet ikke dit! Herregud, det er mye mobs. Så da, folkens, da har vi kommet oss til det stadiet hvor vi har 8 iron ingots. Jeg tenker vi kjører på med i alle fall med en eneste gang og lager en veldig, veldig dyrebar og aldri så liten iron pickaxe. Sånn her må vi ta seriøst. Sånn helt seriøst, sånn her må vi ta godt vare på. For jeg vet ikke hvor mange sjanser vi har for å finne så veldig mye iron. Altså det er garantert sikkert mye mer iron rundt omkring på møyene som er rundt her. Det er nok mest sannsynlig. Men jeg tenker at det her er dyrebart ettersom at det her er noe du kan bare finne. Jeg kan ikke bare stikke til øya langt borte der og finne evig mye iron. Det går ikke. Nå trenger jeg sånn mat også. Så seriøst, jeg begynner å gå sånn halvveis. Seriøst på gråten her, ass. Seriøst.
Give me food, man. I'm starving, bro. Give me some freaking food, bro. Og ikke der han nå. Nå begynner jeg å vokse. Nå snakker vi. Altså, nå seriøst. Nå det noen trær her som på arbeid. Men i alle fall, det skal jeg også si. Før vi tar oss og avslutter episoden her, så skal vi ta oss og slå opp en liten sånn oppdragstavle. Ettersom at vi skal ta oss og fullføre en oppdrag. Og jeg ønsker selvfølgelig også at dere kan ta oss og bli med på det her også. Jeg ønsker jo også selvfølgelig at dere skal få lov til å ha muligheten til også. Og på en måte ha litt av denne, kan jeg si, impact. At dere i alle fall med litt av denne på serien. Selv om dere på en måte ikke fysisk som spiller. På her. Jeg tenker også i alle fall å kjøre på med noen livestreams eller sånn lignende, sånn at det kan bli litt mer spennende for dere å følge på den scenen her. Det tror jeg var dødskull, så jeg håper virkelig at dere ser frem til noe sånn. Det skjer som jeg begynner å se på en jævla rakett, jo. Jeg digger det. Jeg synes det stilig, folkens. Jeg synes det råkult. Ok, sånn skal skje der, og så enda litt enda mer skilt, og så på toppen her nå, så skriver vi oppdrags tavle 2, det blir jo fullfør archive mens, vi kommer å skrive, ok? Stormen bestemme. Alright, folkens, nydelig. Da har jeg i hvert fall altså kjørt opp med en oppdragstavle, så da vet du i hvert fall på hva du har å gjøre. Gå under i kommentarfeltet og kommenter oppdraget som du tar og så gjør her. Det synes jeg har vært dødselig. Så da vil jeg si tusen, tusen takk for at du så opp videoen her. Episoden her, så det blir litt kortere, ettersom at jeg skal ta og så faen ut litt hurtigere. Og det skal bli mer spennende for dere å se på. Så tusen takk for at du så opp videoen her noen gang. Legg en stor tomme på videoen. Nå klør jeg skikkelig næsa, så nå må jeg seriøst begynne å klø. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Snakkes snart igjen med en ny video. Å, fy faen, dere! Ok, ha det godt da.